President, representanten Tybring-Gjedde holdt et gjenkjennelig innlegg med betydelig skepsis til internasjonalt samarbeid og liten forståelse for Norges verdi av å delta i et slikt samarbeid. Nytt var det jo at han også nå framstod som en klimafornekter og viste til Nobelprisvinner Giæver. Hvis den samme Giæver følger like dårlig med på sine eldre dager som han fulgte med under sitt studium, så tror jeg man skal ta det med en klype salt det som kommer fra han. Jeg var ikke interessert i det jeg studerte. I stedet vant jeg turnering i bridge, biljard og poker. Det var nesten pinlig hvordan jeg brukte min tid. Vel, president. Hvis noen høsten 2019 hadde foreslått at EU skulle utarbeide en felles helseplan, så hadde antagelig ikke blitt flertall for det. Det er jo interessant at de som kritiserer nå EU, egentlig roper på mer overnasjonal styring. President, det er ingen tvil om at covid-19-viruset oppstod i Kina. Det er heller ingen tvil om at Kina var for sen og var for lite åpen i forhold til omverdenen om virussituasjonen i sitt eget land. Covid-19-viruset angriper menneskets immunforsvar, men covid-19-viruset angriper også samfunnets motstandsdyktighet. Vi ser at Russland og Kina utnytter denne situasjonen og ønsker å ramme folks tillit til de vestlige demokratiene for å berede grunn, særlig Kina, for utbredelsen av sitt eget samfunnssystem. Hele registret av hybride virkemidler blir tatt i bruk, og Russland praktiserer sin egen lærebok, skrevet av general Gerasimov, der krig føres på flere arenaer og nivå samtidig gjennom politiske, økonomiske og kulturelle virkemidler. Vi ser at Kina bruker maskediplomatiet, også i kombinasjon med hybride midler. Men president, under denne krisen så er det også Sydeuropa som har blitt hardest rammet. Syretesten på EUs håndtering av dette blir EUs evne til å yte økonomisk hjelp. Og her leverer EU. Vi ser at betydelige midler er omfordelt fra EU sine naturskadefond og sine regionale utviklingsfond, og betydelige midler er kommet i tillegg til den store sum av 540 milliarder kroner. Det er grunn til å helle kaldt vann i blodet på de som tror at økonomisk selvberging nå blir en renessanse. Norge har en liten, åpen økonomi og har bidratt til stor utjevning gjennom det. Og til slutt, president, jeg tror europeer og kansler Helmut Kohl sine ord vil stå seg også denne gangen. Han har sagt, hundene bjeffer, men karavan ruller videre. Takk.